Endelig har vi fått testet den billigste elektriske versjonen av Volvo XC40. Det var nok veldig mange som gledet seg til den da de så de første bildene. Men først så kom jo bensin og diesel, og så måtte vi vente helt til 2021 med å få elektrisk versjon. Og da kom jo toppmodellen med 408 hester og firehjulstrekk. Men nå har vi forhjulstrekkeren her. Den koster fra 450 000 kroner. Nå skal vi ta en litt nærmere titt på den. Volvo har alltid vært kjent for gode seter, og jeg sitter knallgodt i de stolene her. Det tror jeg de fleste vil gjøre. Du har uttrekk av puta, og på den dyreste utgaven så har du 10-veis elektrisk justering på begge sider. Og man føler absolutt luksusfølelsen i Volvos minste modell også. Du har ikke nok matte knapper her, uten at det gjør noe for kvalitetsfølelsen. Jeg vil jo nesten si tvert imot. Ellers så ligner jo det meste på de nye modellene. Og du trenger jo ikke starte bilen, du bare drar i girspaken, så er den i gang. Du har en 12-tommerskjermer der, som er veldig lekkert utformet. Og så har du en 9-tommer her. Det er nok egentlig alt for lite i dagens samfunn, egentlig. Men det som gjør den bilen her skikkelig digg, det er jo først og fremst Google Assist, som gjør at du kan snakke nærmest alle funksjoner med den bilen her. Betjeningen av denne skjermen her er jo utrolig enkel. Alle burde egentlig herme etter den her, med hovedmenyer der, som du kan klikke deg inn i. Ellers så har du en induksjonslader her, 2 koppholdere, et lite rom her, og et litt større rom her sånn. Hanskerommet er nettopp det høres ut som, et lite hanskerom. Oi, her kan du se at det her er en fossilplattform, kjempehøy tunnel, ganske uvanlig å se i en elbil i dag. Jeg kan faktisk sitte bak meg selv. Jeg er jo 1,89 høy. Da tar jeg knærne borti, men jeg sitter egentlig helt grei. Mangler faktisk noe å holde meg i her. Men som du ser, så kan du sette inn lastenett her. Veldig bra for sikkerheten. Du har 2 setevarmere her, ventilasjon, 2 USB-C bak lokket her. Så har du Isofix i begge baksetene, samt i forsetet faktisk. Så har du også armlener med koppholdere, og du kan jo bestille den bilen her med soltak, sånn som den her har. XC40 er kanskje ikke den beste familiebilen. 20 cm mellom setene her, men seteryggene er ganske bratte, så den som sitter i et foroverlent sete, den vil sitte ganske bratt. Og hvis man er så lang som meg, så går det bakovervendte setet i korteste innstilling rett i setet. Det er ikke det at det er noe problem. Det er kanskje litt større problem at bakdørene er ganske korte, så det er vanskelig å få små unger inn og ut her når man skal løfte dem selv. Dette her er kanskje den største ulempen med XC40. Bagasjerommet er bare på 413 liter, men du har en liten skiluke. Jeg har faktisk hatt plass til 4 par slalomski der. Så har du Volvo-patenten med poseholderne med 1, 2, 3. Så kan du jo egentlig ha 6 poser der. Har du det litt dumme rommet her som er litt forskjellige høyder på, så du kan faktisk legge ting under her hele veien fremover. Så har du 2 poseholdere her. Så har du utfellbart tilhengerfeste, som fortsatt tar 1500 kilo, selv om det er en forhjulstrekker og ikke firehjulstrekker. Det gjør den faktisk til en av de bedre i den klassen her. XC40 har jo faktisk en frunk også. Litt synd det ikke er en sånn pakning så du slipper dette lokket, men her er det plass til 31 liter. Egentlig helt ok. Stort sett så føles den bilen her komfortabel og støysvak, men hvis du kjører den på dårlige veier, det er da den her viser sin største svakhet. Da føles den plutselig stiv og stumpete, og spesielt rumpa hopper og spretter litt. Langt fra de beste i klassen, sånn som jeg oppfatter i dag, er kanskje Skoda Enyaq og Volkswagen ID4. Utrolig komfortable biler. Selv om du går glipp av en motor, så trenger du egentlig ikke å frykte i den bilen her. 231 hester tror jeg det er, 170 kilowatt. Det er mer enn nok for de aller fleste. Nå står den jo på noe Michelin vinterhjul, men gir du full gass her sånn, så spinner den faktisk litt på forhjula, så det er mer enn nok effekt i forhold til grep.
Du kan faktisk kjenne litt torque steer, ikke like mye som i en forhjulsdrevne Polestar 2, men du kan kjenne det, men her har man på en måte prøvd å holde igjen det her med litt tung styrefølelse. Ikke den grommeste bilen å ratte sånn sportslig dette her, men helt ok for de aller fleste. Forbruket er heller ikke blant de beste. Vi endte på 18,2 kWh per 100 km på vår 15 mil lange testrute. Det er egentlig alt for mye. Batteriet i forhjulstrekkeren, det er jo også mindre enn på firehjulstrekkeren. Det er nå på 66 kWh netto. Det gjør at rekkevidden på den bilen her er så vidt over 400 km, men da skal du virkelig ikke kjøre med varmeapparatet på. Jeg vil nok si at det mest realistiske i norske temperaturer er sånn 30-35, så selvfølgelig mindre om vinteren. Forbruket øker ganske mye på motorvei også. De tallene kan du se i testen. Men da er det i hvert fall ganske greit å vite at den er rask ved ladestolpen. Når vi plugger den i ved 10%, så lader den 112 kW ganske lenge. Fra 20 til 80% så bruker den 26 minutter. Det er helt ok, faktisk blant de bedre. Volvo XC40 Recharge med forhjulstrekk, den får du i 3 utstyrsvarianter. Core, som er den billigste, koster fra 450 000 kroner. Så har du Core Plus, som koster 25 000 ekstra. Og så har du Ultimate, tror jeg den heter. Den koster da fra 500 000 kroner. Den bilen her med vinterhjul og full pakke utstyr koster 550 000 kroner. Da begynner faktisk den bilen her å koste litt mer enn det smaker, synes vi. Men det går an å finne en mellomting her.